Det var en gang en hytte, og der bodde det en skrøpelig far og tre sønner, men de hadde ikke nok penger til å betale gjelden, så sønnene måtte ut og hogge ved. Og det er der historien vår starter. Kan du være så snill gå ut i skogen for å hogge litt ved for at vi kan betale gjelden? Jeg er så skrøpelig. Ja, da får jeg vel prøve. Og så gikk Per ut i skogen. Det er meg det! Når jeg var ung, så var vi aldri redd for troll. Kan du gå ut i skogen så for å hugge ved? Jeg er så skrøpelig. Vi trenger penger til å betale gjelden vår. Ja, hvorfor vil jeg gjøre det da? Men vi trenger penger. Og så gikk Paul ut i skogen. Det er meg det. Troll! Hva faen er troll? Når jeg var ung, så var vi aldri redd for troll. Du skulle ha gitt en salve. Far, jeg kan gjerne gå og sove ved. Og så gikk Askeladden ut i skogen. Det er meg det. Jeg skal klemme livskitten ut av deg. Sånn som jeg klemmer livskitten ut av denne steinen. Og dermed gikk Askeladden hjem til trollet. Hei, trollet. La oss skaffe hjerte. Ja, hvorfor ikke? Nå er jeg stappa mett. Nå har jeg kuttet hull på magen. Hvis du har stappa mett, så burde du kuttet hull på magen. Nei, nå verker det ikke. Askeladden tok alt gull og rikdommen til trollet og snippsnapp sluttet som eventyr ute. Pause. Salt, replikk, 3, 2, 1, gå. Det er meg det! Pause. Gjør deg klar til å løpe. 3, 2, 1, gå. Nei, faen. Wey! Det er så feil ut. Vennene mine er til skogen for å filme et par scener. Å nei, nå kommer det mulvarp.